ønsker du å kunne styre belysning og annet elektrisk utstyr via app, da er Ednet Living en veldig rimelig og god løsning. Den gir deg muligheten til å styre hva som helst fra hvor som helst. StarterKit inneholder en sentralenhet og en smartplugg. Med sentralenheten kan du styre opp til 200 smartplugger. Smartplugger kan også kjøpes separat, både for innendørs og for utendørsbruk. Nå skal jeg vise fort hvordan du kobler opp dette systemet. Det første du må gjøre er å plugge i alle enhetene som skal tas i bruk. Sentralenhet og smartplugg. Når det er gjort, laster du ned Ednet Living-appen fra Play Butikk, App Store, eller du kan skanne koden på baksidesken. Når appen er installert, kan du åpne den og logge deg inn. Da kommer du til dette bildet her, Wi-Fi Devices. Her må du legge til det trådløse nettverket som du skal koble systemet opp mot. Skriv inn kode og start. Nå kobler mobilen systemet opp mot sentralenheten og det trådløse nettverket. Når lampa er blå, så betyr det at den kommuniserer med det trådløse nettverket. Sånn, da er den sentrale enheten lagt til. Den kan du også styre ved å klikke på on og off her. For å legge til flere enheter, klikker du på Ednet Living, RF. Her kan du legge til alle enhetene, smartpluggene. Skriver du det navnet du ønsker her, kaller vi den lys. Kan du velge et ikon. Og klikk save. Da har du lagt til en ny enhet. Da kan du åpne den. Så må du koble den opp mot trådløse sentralenheten. Da begynner du med å holde inne learning code-knappen på smartpluggen. Den må du holde inne i 5 sekunder. Den begynner å blinke. Så kan du klikke learn i appen. Så vil du høre noen klikk. Det betyr at den er programmert. Så kan vi teste ved å sette i støpselet i smartpluggen. Sånn, da er den lagt til og fungerer som den skal. Det finnes også andre funksjoner i appen. Du kan legge inn timer, nedtelling, eller bare vanlige on-off-funksjoner. Takk for at du så på. Hvis det er noe mer du lurer på om produktene, så kan du følge linken under.